Espen, en hjemmekamp på bortebane som endte med en knepen seier sånn målmessig. Ja, det gjorde det. Det var synd. Vi har dem jo til 3-3 der når det er en tre minutter her vel. Så ja, glipper litt på slutten her. Det er synd. Vi hadde håpet å få med oss i hvert fall et poeng, så jeg er sur på slutten. Følger jo hakket hele tiden, utligner. Kanskje med et minutt til så hadde man utlignet til 4-4? Ja, jeg vet med aldri, men det er klart jeg synes vi henger bra med i matchen, og vi jobber og sliter hardt. Det er, vi går på ganske lite folk egentlig også. Det er klart, gutta kjenner det litt på slutten, men vi jobber og sliter og kunne fort fått med oss poeng herfra. Som du sier, kunne fort fått med seg poeng og var underdogs. Gutta viser jo at de har mye å gi fra seg på isen i dag. Ja, vi vet det. Vi har godt trent og vi jobber hardt, og det kommer man langt med. Det, selvfølgelig, vi skulle kanskje ønske noen ganger at vi hadde hatt litt mer ferdigheter i laget, men det er som det er, og vi gir oss ikke, og vi tok mye poeng i fjor og kommer til å ta mye poeng i år også. Mange muligheter i powerplay, men powerplay-spillet satt ikke i treningskampene. Litt mer å øve på der, fremdeles? Ja, powerplay var dårlig, synes jeg. Det fikk lite skudd og satt ikke storhamma på de store prøvene der, så det er noe vi må jobbe med. Se jo ungguttene som har kommet inn, presse på. Unggutter som var unggutter i fjor, gjør det bra. Thomas Olsen, banens beste. Ja, Thomas synes jeg var god i dag. Han er godt trent og er god teknisk og bra skøytferdigheter, så han er en spiller som vi håper virkelig skal ta kliv i år. Neste kamp er mot Lørenskog. Har jo litt tid igjen til det, men sultne på seier etter en kamp som det her. Ja, det er klart vi er det. Det blir en ny tøff match selvfølgelig. Det er så å si alle matcher i Gateligaen nå. Nå får vi lenge hvile. Det er vel 6 starter nå, så vi har god tid til å forberede oss i hvert fall. En ting til slutt, det er jo første gangen gutta har spilt kamp her. Hvordan var det å komme ut mot Storhamar som er mer eller mindre på hjemmebane, kan man si, over Mjøsa? Nei, det var utrolig gøy. En herlig stemning, fullsatt her. Bra med Vålinga-fans, og vi hørte dem godt også. Det er vi takknemlige for. Og synd vi ikke klarte å ta med noen poeng hjem. Få satse på at du tar det på forumet senden. Ja, håper på det.